tror jeg, Kåre Korneliusens komposisjon, og jeg vet ikke hva han hadde i tankene når han skrev eller lagde titel på den, for den heter i hvert fall Blomsten fra Telemark. Så jeg tenkte samme hva Korneliusen hadde i tankene, så vi kveld tilgjengde den framfølgelig til Knut Buen, som takk for at du kom hit til Telemark. Så Blomsten fra Telemark, altså.